Endelig er det påskeferie, og jeg kan slappe av. Alle skurker er i fengsel, og jeg kan nyte en neipa. Hva er det som skjer? Nei, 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 nei! Jeg må finne ut hvem det er som har drukket opp neipan. Hvor var du når neipan ble drukket opp? Ja, fy faen, for et narspill. Ja, ja, han gikk i trusa hele. Ja, ja, jeg har omtrent hele turen. Vent litt, vent litt da. Nei, nei, det kan ikke ha vært meg. Jeg... Du skjønner, jeg har vært på en årlig guttetur med gutta, ja, når det skjedde, så jeg var et helt annet sted. Ja, ja, nå er jeg her, ja. Ja, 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 ja. Ja, han var helt vill, ja. Du er mistenkt. Hvor var du når neipen ble tom? Meg? Det kan ikke være meg. Jeg har blogget hele tiden. Og dessuten så liker ikke jeg så godt humlejuice. Det her er et skikkelig mysterium. Skål, neipa! Fy søren så godt. Her er det bare å nyte de siste dråpene. Fy søren så deilig. Neipa, neipa! Edle dråper! Juhu! Skål! Fy fader, så godt! Det er du som har drukket opp neipen! Du er arrestert! Hei, velkommen til Øltid. I dag skal jeg brygge øl med kveik. I forrige video så fikk jeg mange pakker, og i en av dem så var det kveik. Skamløs bryggeri, han sendte meg tre ulike typer kveik, så i dag så skal jeg teste en av dem, nemlig Ebbegård. Jeg har aldri prøvd kveik før. Kveik, det er en gjærkultur som ikke er dyrket fram på laboratorium. Kveik, det har blitt dyrket fram på gårder i Norge. Og her har gjærkulturen tilpasset seg den plassen den har vært brukt. Det vil si at det finnes utrolig mange ulike typer kveik. Det å brygge med kveik, det handler veldig mye om tradisjon for veldig, veldig mange. Men det har blitt mer og mer vanlig å bruke kveik i mer moderne øl også. Og det er en ting jeg har tenkt å gjøre i dag. For det har seg nemlig sånn at neipen jeg brygget, den er snart tom. Det viste seg det at det var flere enn jeg her i husstanden som var glad i neipa, og også i nærmeste omgangskrets, så den forsvant ganske fort. Men en av tingene som er veldig spesielt med kveik, det er at den jobber ganske hurtig. Mens vi er vant til at en gjæring tar 14 dager, så kan kveik gjøre seg ferdig og bare noen få dager. Så derfor så har jeg tenkt til å bruke kveik i min neipa i dag, sånn at jeg kan få neipa ganske fort igjen. Og når vi bruker kveik i neipa, så kaller vi det for kneipa. Kneipa, det kan stå for kveik New England India Pale Ale, eller som jeg ble obs på her nettopp, det var når jeg skulle kommentere på en av Tony Jates videoer og fortelle om at jeg skulle bruke kveik i en neipa. Så
kalte han det for Kveik Norwegian Edition IPA. Og det synes jeg faktisk var et ganske kult navn. Så det skal jeg brygge i dag. Maltprofilen min i dag, den blir helt identisk med forrige gang. Men jeg kommer til å bytte ut humlene litt. Forrige gang så kjørte jeg en single opp. I dag skal jeg bruke to amerikanske humler. Jeg skal bruke Centennial, og jeg skal bruke Mosaic. Og dem skal jeg bruke 50-50 hele veien. Men i dag så skal jeg ikke ha noe i koken. Det vil si at jeg skal etter kok senke temperaturen i kjelen til 80 grader. Og så skal jeg ha oppi 200 gram. Altså 100 gram med Centennial og 100 gram med Mosaic. Og så skal det stå og få lov til å trekke i 30 minutter. Etter det så er det bare å kjøle ned og få det i gjæringskaret. Og så skal jeg tilsette kveiken, som i dag er ebbegar. Ebbegar, det har jeg lest at er en kveik som kan fungere ganske bra til denne type øl. Hvis du gjærer den på rundt 30 grader, så kan du få en del fruktighet fra gjæret. Og det kan være frukt som plomme, mango, sitrus. Så det er jo ganske fruktige ting som passer bra i en IPA. Så, da kommer vi over til det neste som på en måte kjennetegner en IPA. Det er jo mengden tørrhumling. Det er vanlig å tørrhumle mye. Så her har jeg gjort et valg. Jeg har valgt å heller gå litt ned på tørrhumling for å prøve å få gjæret til å spille en større rolle. Så det jeg kommer til å gjøre, det er å ha to humletilsetninger. På den første så kommer jeg til å bruke 25 gram med Mosaic, 25 gram med Centennial. Og det kommer jeg også til å gjøre i den andre tilsetningen, så altså 100 gram totalt. Men det jeg kommer til å måtte finne ut litt underveis her, det er når spesielt den første humletilsetningen skal i gjæringskaret. For den skal jo i under aktiv fermentering. Og her har jeg jo et gjær som jobber veldig, veldig fort. Så her får jeg bare følge med, så det er mulig at den må i allerede på dagen etter jeg har brygget. Altså i morgen. Så tar jeg tilsetning nummer to når jeg regner med at FG begynner å nærme seg. Kanskje hvis jeg er en 2-3 poeng unna. Så det blir litt spennende da å se om også gjæret kommer fram bak humla. I tillegg så vil jeg kjapt nevne at i dag så prøver jeg vannjustering for første gang. Jeg kommer ikke til å gå noe inn på det i den videoen her sånn, for det er veldig nytt for meg, og jeg har brukt gjerningen så mye for å prøve å skjønne hvordan dette fungerer. Men det jeg har gjort, det er å tilsette kalsiumklorid og kalsiumsulfat, i tillegg til laktol. Målet mitt her nå, det er å klokke inn på en pH på rundt 5,5, 5,4, 5,5, som skal være med å gi mer munnfølelse til ølet. Bak meg så er meskevannet, det er allerede oppvarmet, så egentlig nå så er det bare for meg å få kornet i gjæringskaret, og så skal jeg ta en pH-måling etter 5 minutter cirka inn i meskinga, og så skal jeg se hva den er da. Så da ser vi hvordan det går, og så snakkes vi etter hvert.
pH den ligger på rundt 5,4, så da jeg innenfor. Så det veldig, veldig bra. Jeg har jo ingen komplett vannanalyse av vannet her hjemme, men jeg har fått god hjelp nå av Espen Vestum til å teste litt blanding av hans tall og minnetall for å lage meg en vannprofil. Og det ikke så veldig store variasjoner i Norge, så det ganske bra innenfor, sannsynligvis det jeg har i springen her, allikevel. Men jeg må også gi en liten shoutout til, fordi det en YouTuber der ute som heter Technicians Brewery. Han norsk, men han har en engelskspråklig YouTube-kanal. Han har holdt på i årevis, så jeg har egentlig fulgt han veldig lenge. Og så har han hatt en liten pause, men nå han tilbake. Og da har vi faktisk fått litt kontakt. Så vi planlegger at han skal komme hit, så skal han være med her på en live bryggedag. Og han har verktøy til å kunne ta vannanalyse av vannet mitt her. Så da får jeg en vannrapport av det som kommer ut av kranen her. Så det blir veldig, veldig bra. Det gleder jeg meg til. Så en liten shoutout altså til Technicians Brewery og Geir Dahl. Skål! Kyllingen er ferdig, så da har jeg 28 liter i kokekjelen, så da må jeg bare passe på nå at det ikke koker over, og så har jeg ganske god tid før jeg skal ha opp i egentlig bare gjærnæring under koke i dag, så da ses vi straks. Eskemåling før kok, og som jeg kan se på refraktometer her, så ligger jeg på sånn 1052-1053, som faktisk et bedre utbytte enn det som i oppskriften. Der sier det 1051, så det veldig, veldig bra.
som skjer her nå, det at jeg driver og kjøler ned vørteren I kjelen. Det jeg ønsker, det å få den ned til 80 grader. Og da skal jeg ha I humla, og så skal det stå og trekke I 30 minutter, mens jeg rører om I humlefiltret. Så da det bare å vente til 80 grader. 80 grader. Og oppskriften sier 1059, så det ganske bra. Det helt innenfor. Vi kan jo først se litt på fargen. Her det cloudy. Det jo I ordentlig Naipa-stil. Lukter humle. Smaker humle. Det blir spennende å se hvordan den utvikler seg sammen med Centennial, Mosaic og ikke minst Ebbegarden. Måten jeg gjorde det på med kveiken, det var at jeg lagde en 2 liter starter på magnetrøreren I Almeyer-kolben. Så lot jeg den stå og gjøre seg ferdig. Og det var trøkk I kolben underveis. For å si det sånn, på morgenen dagen etterpå, så var det sånn her litt grann med krausen. Og så 5-6 timer etterpå, så var krausen på vei opp gjennom Almeyer-kolben. Så her var det fart, for å si det sånn. Det jeg har gjort da, det å dekanere litt grann før jeg helte det på sånne rør som det her. Sånn at jeg også kan
kveikeverden med å gi bort sånne rør til bryggevenner av meg. Og det her med hvor mye kveik man skal pitche, det blir jeg ikke helt klok på. Det er veldig vanlig å pitche i hvert fall en god del mindre enn det vi gjør med tradisjonell ølgjær. Så det jeg har her nå, nå har jo den her stått i røret bare underveis i bryggedagen i dag, så er det nesten 5 milliliter med gjær i bunnen her. Men så er det sikkert også litt gjær i suspensjon her oppe. Så, da er det om å gjøre å få gjær oppi, og så er det ikke helt tradisjonelt her heller. Her må man finne fram urmannen i seg. En, to, tre. Ah! Ah! Og der var bryggedagen helt ferdig. Det eneste som gjenstår nå, det er å få det i gjæringsskapet, og der skal det altså stå på 30 grader. Og så må jeg følge med, for jeg skal tørrhumle nå, før stormgjæringen er over. Og det kan skje fort med kveik. Så da vil jeg bare takke for at du så på den videoen her sånn. Har du brygget et moderne øl med kveik før, så skriv gjerne i kommentarfeltet hvordan øl det var, og ikke minst hvilken kveik du brukte. Likte du videoen, så sleng inn en tommel opp. Har du lyst til å få med deg hvordan den kveiken her kommer til å utvikle seg, og ikke minst hvordan den kommer til å smake, da må du trykke på abonner-knappen. Da ønsker jeg alle en riktig god påske, og så snakkes vi i neste video. Skål! Endelig kan jeg drikke Neipa. God påske. Skål!